Kan du få en tommel opp? Hva sier jeg med det? Konge. Konge. Hei. Se buksa. Se buksa. Du er jo. Hva er den da? Hæ? Men hva er den her? Det var sånn. Du var det. Men sikkert snart. Bortebenken, litt sånn ivrig på skåringen her. Kom her, Gitta. Kom her nå, buss. Vi begynner med gjesteanlag. Nummer 1, William da Rukka. 16, Sebastian. Nummer 10, Bjørn Mæland. Nummer 12, Robert Williams. Nummer 14, Jo Stornes Dårlesen. Dagens fjerdommer er Mohammed Nabil fra Lima Bøyen. Og dagens valgutta er fra Stål Bjørkland. En gang, og der kommer en Egersund-spiller, og det er hjemmelaget som tar ledelsen. Og for et øyeblikk dette her kan være da, for både Ådne Midtskogen og Egersund. Hei, Mikkelsen på ny. Oi, det er et fint innlegg han gjør, det er litt ut av ingenting! Og Egersund, de dobler ledelsen sin! Og det er jo selvfølgelig Magnus Dalby som legger på til 2-0. Ja! Ja!
som snapper den opp høyt i banen. Og så er det et godt innlegg på ny, og her kan de redusere! Det er 2-1, og det er Jens Bonde Aslaksrud som setter inn reduseringen. Pisse bort den gående! Men, vi er jo ikke en forskjell å slå sånn innlegg som det gjør med. Du forsøker ikke til å forsvare seg når du legger. Skal ta plutselig bare fatt, så tar han et par meter inn eller uten boks. Pisse seg på, men hvor de går på venstresiden, så pisse seg på. Så går Dagli på midtersted, og så går Stia på borten. Og da må de ut til Robert. Da slår de langt ut til Robert hver gang. Det er bare hvis Robert er våken på det, så presser de frem et innkast. For det er det jeg føler nå. Er vi litt sånn, vi lar dem, vi står og ser på at de får feia inn innlegg. Og det er jo det de er gode på. Og så må liksom, man ha en vilje til å flytte beina og heve presset der. Og så er jeg litt sånn, vi får noen gunstige brudd. Det kan ikke være sånn at vi begynner å spille overgangen litt. Ikke føre ball så jævlig. Bare sett opp neste. Liksom Robert skal få masse plass. Hvis Heine viser seg inne, eller nesten dropper litt, så må du liksom velge mellom de to. Også. Hvis Robert får ball, så er det å flytte opp i banen. Liksom. Vært innom lag som Vard og Sola. I det vi ser Mikalsen nok en gang like utenfor 16 meter og Egersund. De setter inn sitt tredje og Stian Mikalsen, han har vært i fyr og flamme denne kampen. Han hadde jo dette lekkere innlegget som satt inn dette 2-0 målet, men her gjør han det selv og får litt hjelp av Kjelsås forsvaret. Williams kommer nok en gang på overlappen. Får den inne i 16 denne gang. Her kan Sleveland få melde seg på! Og for et skudd! Det er av Vegasund, kapteinen! Oi, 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 oi! Dette her kan være et stort øyeblikk for sesongen. Vegasund, de tar over tabelltoppen. I det vi ser Mikalsen, han er ikke i offside, og her kommer han alene mot keeper Runde, der Rokka. Og for en kamp han spiller nå, Stian Mikalsen. Han har i hvert fall bare hatt godt av at vi spiller på kunstgress i dag, for han har vist frem sitt dribblerepertoar gang på gang denne kampen. Hørte også tilskuertallet var på nesten 200 personer. Han har klart å fått med seg ganske mange her til Jørpeland. I det vi ser, det kommer en redusering! Og det var jo akkurat dette jeg snakket om. Disse målene som er så unødvendige å slippe inn for Egersund.
Jeg lurer meg hver gang på hvorfor det skjer. For dette her er jo så vanvittig unødvendig. Og der blåser like så greit dommer grunnt av kampen. Egersund, de tar 3 poeng her hjemme mot Kjelsås og sikrer seg 3 plussmål inn i denne her høydramatiske sluttspurten. De ga vekk et mål de gratis som en slags gave til Lyn, men allikevel så kan de være fornøyd med denne her prestasjonen. Neste hjemmekamp for Egersund, det 11. november det. Her på Jørpeland stadion mot Vard Haugesund. Det kan fort bli den kampen hvor Egersund endelig klarer dette etter lengte opprykket. Men det er mye som skal skje før den tid. Blant annet så skal de spille en bortekamp borte mot Vålerenga 2. Det er spenning helt inn til siste sparket på ballen. Ja, boys! Kom her! Kaffe er åpen. Jeg har ikke noe å gi. Ha det greit, da. Ha det. Forbanna! Hva er det? Fy faen, hva er de vonde kampene våre på? Begge to, du med to, Stian, og ett for deg, Chris. Hva synes dere om kampen? Nei, det er bra det. Jeg tror ikke mange forventer at vi skal gå 5 mot Kjelsås. Ja, Chris, du er endelig tilbake etter å kaste øve på karantene. Føles det endelig å være tilbake på banen? Nei, det er selvfølgelig gøy å være med igjen og ta bidratt. Det var nærmest til den siste i Larvik, men vi tok kommando der borte over. Vi har hatt en god kamp der, og så gjenskap med det laget med en enda bedre prestasjon, så vi er veldig godt fornøyd med denne kampen. Ja, og nå leder vi med, jeg skal ikke snakke om Lyn som jeg har sagt mange ganger, men vi leder med ett mål på Lyn nå, hva alle mann på Oslo? Ja, det er jo bare kjekt. Vi får ta en kamp om gang, og så får vi reise til Oslo med en tanke om å score mye mål, og ikke minst plukke opp deg på en.
Ja, og Stian, hva tenker du om resten av sesongen? Nei, det blir to finaler da. Bare vinne. Vi skal ha mye mål siste rett, sånn at vi har bedre utgangspunkt på den siste kampen. Så. Takk skal du ha, gratulerer med seieren. Takk.